den første som fikk lov å gjøre ABBA på norsk. Og da fikk vi jo liksom brev fra Stikkan Andersson og Agneta om at det, eller og ABBA om at det var helt ok at vi gjorde SOS. Det er jo så, man er musikk som man blir så himla glad. Og det er, vi trenger den der positive energien nå i disse tøffe tidene som vi går igjennom. Så jeg gleder meg. Også et nytt ensemble som jeg ikke har jobbet med før. Jeg har jobbet med Lise Atle, men ikke i denne settingen. Så jeg er så forventningsfull. Så veldig spennende å gjøre en litt annen vri enn det vi har gjort før, da. Men alt det du forventer av ABBA, det skal også være med. Jeg debuterte her med Kjem du i kveld av Alf Prøysen i 1974. Og da så det ut sånn som det gjør nå. Det har jo heldigvis blitt satt tilbake til den opprinnelige utsmykningen, da. Dessuten så har jeg jo spilt Blåfjell her, da, vet du. Jeg har vært på konserter her. Jeg har spilt inn TV-programmer her. Så jeg er veldig, veldig glad i denne salen. Jeg synes den er vakker.